Jeg går jo med kommuneproposisjonen i hånda. Ja, men nå kan noen bære den for deg. Ja, det er litt trygg. Ja. Ok. Han vil gjerne ha penger med en gang. Vi skal inn her, et annet sted. Ja, vi skal på bakken. Ja, og legge fram et utrolig viktig dokument. Som ganske tørt. Ja, men masse, der det mye penger og tall og sånn. Som sier hvor mye penger vi skal bruke på skole og på eldreomsorg og andre ting neste år. Det vi nå skal gjøre å legge fram det som kalles kommuneproposisjonen for 2010. Det handler om varme, omsorg, nærhet. Det handler om lærere, skole, eldreomsorg, barnevern. Det handler om velferden vår. Hvor mye penger er det egentlig snakk om? 6,5 milliard ekstra kroner fra 2009 til 2010. Det er en veldig kraftig vekst, men det er nødvendig. Sørum kommune er en eksempel på hva slags kommuner vi ønsker å se mer av, nemlig kommuner som får gjort mye på skole, mye eldreomsorgen, bygger nytt sykehjem, har pustet opp skoler. Ja, du kunne klart det uten regjeringen som handleder. Fordi jeg har vært ordfører såpass lenge, så jeg vet hvordan det er å skjære ned og så ha virkelig trang kommuneøkonomi. Nå har vi hatt muligheter til å drive politikk og levere velferdstjenester.